Hei til alle dere som snart skal ta norskprøve på B1-B2-nivå. Jeg vet at det er mange av dere som er ganske nervøse for denne prøven, fordi hvis målet ditt er å bestå B2 skriftlig, så kan det hende at du opplever at det er litt vanskelig å klare den skriftlige prøven. Derfor så har jeg nå B2 skriftlig webinar. I dag er det 14. mai, så i dag skal jeg ha det første webinaret. Det er det samme webinaret, det er ikke to forskjellige webinarer, men noen skal ha nå, og så noen skal være med 24. mai. Og dette webinaret er et webinar der jeg skal snakke spesifikt om B2 skriftlig norskprøve, og hva du må gjøre for å få B2-nivå. Det er nemlig sånn at det er mange som ikke helt forstår hva de skal gjøre for å kunne komme på B2-nivå. Og det er jo ingen oppskrift som står der ute. Man må vite hva man gjør, og man må vite hva de ønsker at du skal gjøre. Så derfor så trenger du kanskje noen instrukser. Så dette webinaret, et webinar er jo sånn at jeg kommer til å forelese. Det betyr at dere kommer til å høre på meg. Jeg snakker om mange ting som handler om prøven og disse skriftlige oppgavene og sånne ting. Og så kan dere da chatte, stille spørsmål og svare litt og sånn, men dere kan ikke snakke. Dere kan bare skrive da. Så webinaret det er enten i dag, 14. mai 2020, eller 24. mai 2020. Det er samme tidspunkt, klokka 19 til 21.30, altså klokka 7 på kvelden norsk tid til 9:30. Så kan hende vi går litt over tiden, det får vi se, men det er i hvert fall et ganske innholdsrikt webinar. Og så er det noen som sier, ja, men jeg kan ikke være med 14. mai, jeg kan ikke være med 24. mai. Da er det sånn at videoen til det webinaret blir sendt ut 24 timer etter webinaret er ferdig. Sånn at da kan du se på den videoen når det passer deg. Fordi det er jo ikke sånn at det alltid passer den datoen det skal være webinar, men da kan du se videoen etterpå. Så da kan du sitte på søndag morgen eller når du vil og se det i fred og ro. På det webinaret så skal jeg snakke da spesifikt om B2 skriftlig, og det er jo fordi det er den prøven som de fleste har litt vanskeligheter med å bestå. Så på det webinaret skal jeg snakke om hvordan du skriver en argumenterende tekst, for det er jo en av oppgavene du får, og hvordan du skriver et klagebrev, og hva du må passe på for å få B2-nivå. Hva er det du bør gjøre, og hva er det du ikke må gjøre, ikke sant? Det er jo kanskje noen ting som du har skrevet eller gjort før, som har ødelagt for deg, og da skal jeg fortelle liksom, hva er det du må passe på. Jeg skal snakke litt om grammatikk, og hvilke grammatiske feil som du må unngå. Jeg skal snakke om tekststruktur, altså hvordan skal du sette opp teksten, hvordan skal teksten organiseres. Jeg skal snakke om setningsstartere som du kan bruke for å variere setningene dine. Jeg skal snakke om ulike temaer som kan komme på skriftlig oppgave. Og jeg skal snakke litt om skrivestil, hvordan man skriver et klagebrev. Det er jo forskjellig fra hvordan man skriver en argumenterende tekst. Webinaret det koster 299 kroner. Du kan melde deg på via websiden min www.note.no, eller du kan melde deg på via Vipps. Da er det til nummer 400-48599. Og hvis du melder deg på via Vipps, så må du skrive navnet og e-postadressen din, sånn at jeg får sendt deg informasjon. Hvis du lurer på noe rundt dette webinaret, så kan du gjerne sende meg en e-post. Det er karense@note.no. Så det er bare å stille meg spørsmål hvis du lurer på noe. Nå er det jo snart tid for webinar, så jeg gleder meg veldig. Jeg tror det blir veldig bra, og jeg gleder meg til å gi dere råd og veiledning, sånn at kanskje flere kan føle at de er mer klare for å ta den prøven. Fordi det er litt sånn, vi kaller det for nervepirrende. Vi blir litt sånn skjelvende når vi skal skrive, ikke sant, på et høyt nivå, og da trenger man veiledning. Så ønsker dere alle sammen hjertelig velkommen til å være med på webinaret, og kan du ikke være med direkte, så kan du melde deg på likevel og få tilsendt videolinken i etterkant. Ok?
Så vi ses på nett. Ha det så lenge.